Min synde skyld er glemt. Den ble naglet fast til kopp i en grensen som var hjem. Jeg ser frem, var fylt av lengsel, fylt av glede i mitt sin. Men å, for en forskjell da Jesus kom inn. Da Jesus kom inn, da Jesus kom inn. Alt ble forandret da Jesus kom inn. Jeg kan det ei forklare hva som skjedde i mitt sinn. Men nå, for en forskjell da Jesus kom inn. Det som før var en vinning, det er akter jeg får ta. Det som før var en hinder, er av Jesus løftet av. All min form er fred som nøye, ga meg fred i sjel og tid. Men å, for en forskjell da Jesus kom inn. Da Jesus kom inn, da Jesus kom inn. Alt ble forandret da Jesus kom inn. Jeg kan det ei forklare hva som skjedde i mitt sinn. Men å, for en forskjell da Jesus kom inn. I mitt hjerte var en rette ut av evighetens Gud. Hvordan skulle jeg ha møte som en synder mot han Gud? Alle andre var så glade, men den gleden var ei min. Men å, for en forskjell da Jesus kom inn. Da Jesus kom inn, da Jesus kom inn. Alt ble forandret da Jesus kom inn. Jeg kan det ei forklare hva som skjedde i mitt sinn. Men nå, for en forskjell da Jesus kom inn. Ja, Guds fred alle sammen, og et hjertevarmt velkommen til dette møtet. Fantastisk og bra å se så mye folk som har kommet. Og det er ikke noe rart i. Her blir ordet forkynt. Det er levende ord. Her er mat å få. Og som Johannes plager å si, det er en dragning. Det er en dragning. Og vi kjenner en dragning. Og vi har en lengsel i vårt hjerte. Da Jesus kom inn, da ble det en forandring, ikke sant? Det er det som forandrer meg, og det som forandrer oss alle sammen. Så det er vidunderlig. Et hjertevarmt velkommen til Sverre og Sigrun, og ellers andre, og Bakken med band. Med band, ja. Med band. Men ikke så mange, det er litt sånn variabelt det. Sånn, så av og til så er Kolbjørn med og Ragnar og ja, det er sånn litt sånn. Men vi gjør så godt vi kan. Vi kommer i Jesu navn og ærer han, det han vi skal ære, så får det andre være som det være vi. Så er det slik føder jeg det da. Du kan jo si at jeg har klipp med da. Toren sier, nå må du klippe deg, så snubler du i året. Og det er noen replikker, og det Kolbjørn som har, den synes jeg var veldig god. Så sa han, han synes jeg av og til at det er litt langhår og langskjegget, men jeg har gode unnskyldninger. For jeg har vært med på innspilling av vikingfilmer, og da må du se litt lurvete ut. Det er greit det.
Og så sa jeg, ja, det var så kaldt, sa jeg til Kolbjørn, jeg står ute og jobber. Å, sa Kolbjørn, her i Heddal, her klipper vi kom, og så bruker vi lue og våttere når det er kaldt. Jeg har ikke glemt den, Kolbjørn, den synes jeg er så god. Så slik er det. Og så skal jeg ønske velkommen til Ruth her. Hun skal innlede møte for henne i kveld. Og vi gleder henne til det. Nå skal vi ta... Bakken, du har funnet en sang? Ja, syng evangeliet om Jesus. Ja, da skal vi synge en sang nå, deretter kan Ruth gjøre seg klar. Syng evangeliet om Jesus, så enkelt og varmt du får bo. Syng om den nåde Jesus, den åpen for syndre stor. Syng, ja, syng evangeliet. For alle som møter på jord, syng for en vær som vil høre det herlige salige ord. Syng evangeliet om Jesus, det fjerner bekymring og nød. Syng om den bånd som har undet og frelser fra synd og død. Syng, ja, syng evangeliet for hver eneste sjel på vår jord. Syng for enhver. Det herlige nådens ord. Syng evangeliet om Jesus, da sjeler kan vinnes ved sang. Syng den frelsen frigjorde og løser fra lenker og tvang. Ja, syng evangeliet for hver eneste sjel på vår jord. Syng for enhver som vil høre det salige nådens ord. Syng evangeliet om Jesus, for kynde det herlige navn. Syng om den evige glede som venter i himmelen. Ah. Syng, ja, syng evangeliet for hver eneste sted på vår jord. For en vær som hører det salige livets ord. Ja. Der kommer du, ja. Ja, da er det min tur. Og
Jeg skal lese et ord som har, jeg skal ikke si at jeg har forfølgt meg, men det har kommet igjen og igjen, og jeg skjønner at det skal jeg lese. Og så synes jeg vel at Gud er forferdelig ærlig, noen ganger. Ikke noen ganger, han er bare veldig, sier det akkurat sånn som det er. Og det er nåde til vårs. Og så, men han er ikke sånn at han forteller oss situasjonen vår, og så overlater han oss til oss selv, og nå kan dere finne ut av det. Nei, da sier han hva vi skal gjøre. Og når han har sagt det, og hvis vi gjør det, så sier han hva han kommer til å gjøre. Og det er redningen. Så jeg vil lese, og da skjønner dere kanskje hvor jeg skal lese fra. Det er andre krøniker, det er 7. kapittel, og det er vers. Begynner på 12. I Jesu navn. Gud åpenbarer seg for Salomo for andre gang. Deretter viste Herren seg for Salomo om natten, og han sa til ham, «Jeg har hørt din bønn, og jeg har utvalgt meg dette stedet som et offerhus. Når jeg lukker himmelen så det ikke kommer regn, eller når jeg befaler gresshoppen å fortære landet, eller når jeg sender pest blant mitt folk, hvis, da mitt folk, som er kalt med mitt navn, ydmyker seg, ber og søker mitt ansikt, og vender om fra sin onde ferd. Det er til oss han taler. Da skal jeg høre fra himmelen og tilgi deres synd og lege deres land. Amen. Halleluja. Og så står det, nå skal mine øyne være åpne, og mine ører skal lytte til den bønn som blir bedt på dette stedet. Og så, da vet vi, vi kan tenke på Norge, situasjon. Så er det en som har sagt i en bok at Gud har ikke problemer med de utenforstående, såkalt utenforstående. Nei, det er vi innenforstående han sliter med. Mitt folk. Vi kan komme inn i spor, og vi kan bli religiøse, og vi synes vi har det bra som vi har det. Men alt det Gud sier til oss, det er for at vi må komme på hans veie, for han vil at flere skal bli frelst. Det er det som er resultatet i at vi vender om og ber og søker Herren. Det står etter denne her, så står det, for jeg har den Bibelen som han godeste Diesen har vært med på å oversette, Ingulf Diesen. Og der står det åndelige sannheter. Jeg skal lese litt fra der. Så står det. En vekkelsesbønn til alle tider. Sånn betegner han den bønnen her. Dette verset åpenbarer i prinsippet en vekkelsesbønn som passer for Guds folk til alle tider. Sammenhenger viser at det dreier seg om Salomos innvielsesbønn for tempelet. Og der fokuset på ansvaret hos alle som søker Gud om nåde etter at synd har ført til ødeleggelse, plage og dom. Verset oppsummerer både Guds måte å bygge opp igjen, nemlig ved hans folks bønner. Dette er en veiledning for bønn om vekkelse overalt. 1. Vi må ydmyke oss. Altså starter det ikke med bønn. Det starter med vi må ydmyke oss. Vi må be om en større åpenbaring av Guds herlighet for hans folk, søke hans ansikt. Vi må vende oss fra alt som går imot ånden og retninger i våre bønner, sann omvendelse. Det lovende resultatet er at Gud vil høre denne bønnen. Han vil rense fra synd og gi helbredelse der det trengs, for menigheten, for landet og for folket. Han vil høre fra himmelen, tilgi deres synd og lege deres land. Det er han som skal gjøre det. Lege deres land. Han snakker til oss.
Jeg skal bare si en liten ting. I et, jeg har lyst til, jeg kunne stått der en gang til, synes jeg. Jeg har så mye på hjertet akkurat det her. Men i et før vi ber, så vil jeg bare nevne noe. I et blad som heter Forbederen, står det en gang i begynnelsen av året, et stykke som heter Bønn biter på alt. Det er helt sant. Gud viser oss veien. Det nytter ikke å lese alt det her, men han som har skrevet dette her, Gunnar Brudeli, han tar for seg hvordan vi ber for våre politikere, blant annet. Og der ble jeg også lært en lekse, for vi ber ofte, du må velsigne våre politikere, og du må velsigne, og du må hjelpe og sånn, og så sier han. Det står her. Han begynte å be sånn at Gud måtte hjelpe politikerne. Da er det viktig hvordan vi ber for våre politikere. Her ble jeg korrigert. Før ba jeg gjerne at Gud skulle hjelpe politikerne våre. Da ble jeg stanset. Ikke be slik. Politikerne er satt til å fremme et partiprogram, og mye partiprogrammene kan være imot Guds gode vilje for menneskene. Når jeg innså dette, fikk jeg følgende bønn å be for våre politikere. Og jeg ber denne enkle bønnen hver dag. Kjære Jesus, la sannhet, rettferdighet og Guds frykt prege alt det arbeidet politikerne gjør. Ganske frimodig bønn. Et våkent kristenfolk kan forandre samfunnet ved sine bønner til Gud. Så skriver han om hva som skjedde i Ungarn, der mennesker, en menighet, begynte å be. I januar 2010, den begynte å be, og så fortsatte det. Og i januar 2010 var 20 menigheter med på bønn og faste for valget som var 25. april 2010. I den prosessen der, media avslørte i dette tidsrommet mange saker som førte til at tidligere medlemmer ikke fikk fornyet tillit, og et parlament med et nytt flertall startet straks arbeidet med ny grunnlov. Da var det 50 nye menigheter i tillegg til de 20, altså i alt 70 menigheter, som gjennomførte en ny bønn og faste for grunnloven 2011. Den nye grunnloven ble vedtatt våren 2011, og den trådte i kraft 1. januar 2012. Og da hadde de snudd seg bort ifra kommunistiske styre og vendt seg om til Bibelens ord. Og de sier blant annet, vi er stolte i den her, der 36 A4 sier, det står bare litt her, så skal jeg slutte. De begynner med, vi er stolte av vår konge Sankt Stefan. For 1000 år siden baserte det ungarske stat på et solid grunnlag gjort vårt land til en del av det kristne Europa. Vi erkjenner den rollen kristendommen har spilt for å bevare vår nasjon. Vi proklamerer at familien og nasjonen legger til rette det fundamentale rammeverk for samfunnet hvor lojalitet, tro og kjærlighet er de fremtredende verdier. Vi erkjenner ikke lovlig fortsettelse fra 1941 kommunist-constitution som la grunnen for et tyranni, og vi erklærer den som ugyldig. Ungarn skal beskytte ekteskapet som institusjon, forstått som et ekteskapelig union mellom en mann og en kvinne. Ungarn skal også beskytte familien, som anses som basis for nasjonens overlevelse. Alle skal ha rett til liv og menneskelig verdighet. Livet til et foster skal beskyttes fra unnfangelsesøyeblikket. Slik gjorde bønn og faste en forandring i Ungarn. Det er mulig. Det er mulig. Når Gud har sagt at det er mulig, da er det mulig. Så kjære Jesus, vi kommer fram for deg, og vi takker deg. Dette her er stort, Gud. Men alt ved deg er stort. Og jeg takker deg, Herre Jesus Kristus, for at du ser oss at vi trenger hjelp. Landet vårt trenger hjelp. Vi som ditt menighetslegeme trenger hjelp. Og vi er ikke forlatt. Du vil gi oss framtid og håp. Vi ærer og priser deg for det.
Gi oss, Herre Jesus, at vi må bli funnet tro i det du har satt oss til, Herre. Og vi ber, Herre Jesus, om at vi må ydmyke oss innenfor deg, og innrømme og gjøre opp for deg, innenfor deg, Herre Jesus. For om det smerter, så får vi stå til, Herre. Kjære Jesus, og så vil du gjøre noe nytt. Herre Far, du skal gjøre oss frimodige og sterke i ditt navn, og så vil du gjøre verket. Vi legger livet våre og landet vårt inn for deg, Herre. Vi ber om en gjennomgripende vekkelse i ditt hus, og vi ber om en gjennomgripende vekkelse, Herre, i vårt land. I Jesu navn ber vi. Herre, velsign Sverre i dag. Hjelp oss som skal sitte her og lytte, at vi hører med våre hjerter, Herre. Kjære Jesus, så ærer vi deg for muligheten vi har til å ha Guds ord så rikelig blant oss. Amen. Takk skal du ha. Jeg skal synge en sang nå, og samtidig vil vi ta opp da et offer. Så, himmelske Far, jeg vil bare takke deg for det ordet jeg ble møtt med her, og det er bønn og alt som kan forandre land og folk. Vi priser for det, Gud. Og så takker jeg for at den går rundt med en innsamling, en kollekt. Måtte det bli til din ære, Gud. Måtte du velsigne det på din måte, Herre. Så at det blir mangfoldig gjort i Jesu navn. Amen. Den faller igjen og igjen. Guds allmektige hånd bryter lenke og bånd. Kraften strømmer fra himmelen. Jubeldoner nu høres i landet. Nasareeren Jesus er her. Nåde gaver han gir, syke helbrede blir, än idag han densamme är. Väckeropet nu lyder i landet, Jesu igenkomst dörren är när. Dagens eld bränner klar i din själ underbar. Var du redo i vite där? Den faller igjen og igjen. Guds allmektige hånd bryter lenke og bånd. Kraften strømmer fra himmelen. Vi skal ta en instrumental nå som heter «Han teker ikke glansen av livet». Ja. Og hvis du tar det ned. Ser du det, ja. Thank you.
sang til Johannes, eller? Ja. Og vi tar en sang nå, og så går Sverre på. Jag har hört om en stad ovan molnen, ovan jordiska dimhöldalen. Jag har hört om de solljusa stränder, och en gång, tänk en gång, jag där. Halleluja, jag högt måste sjunga. Halleluja, jag går till den staden. Om en stegen blir trötta och tunga, bär det upp och hem mot ändå. Jag har hört om ett land utan tårar, utan sorg, utan nöd, utan strid, och där ingen av sjukdom är lider. Och en gång, tänk en gång, är jag där. Halleluja, det fröjdaste vi alla. Halleluja, vår tvivel försvunnit. Aldrig mer skall jag stabbla och falla. Jag är främde, jag är hemma hos Gud. Jag har hört om den snövita dräkten och om glansen av gyllene kronor. Jag har hört om den himmel ska släppen, och en gång, tänk en gång, är jag där. Halleluja, jag fröjdast i ande. Jag kan höra den himmelska sången, och det sliter i jordiska bandet. Ty jag vet, jag skall snart vara där. Gud och Herre, tack Herre Jesus, för du har frälst oss och fött på oss på ny till ett levande hopp. Takk at vi kan regne oss som dine barn, Herre. Vi har en herlighet i vente, med en himmel i vente, Gud. Og måtte vi være rede til den dagen du kommer, Herre. Måtte ingen bli stående igjen, Herre. Og vi ber så innlig vi kan og roper til deg, Herre. Og takker deg for at du vil svare på våre bønner. Når vi kommer til deg, så vil du svare. Og at vi ydmyker oss innenfor ditt åsyn, Gud, så vil du svare. Herre, vi har et løfte, og vi tror på deg, Herre, at du kommer meget snart igjen. Herre, takk at du skal velsigne dette møtet på en spesiell måte. Og rasjete i bintikantori la mandone, at det skal være en hellig ånds ild og salves over forsamlingen i kveld. At de skal kjenne seg fylt og elsket av Herren, og bare fryder seg i hans nærhet. Jeg ber om det i Jesu navn. Jeg ber om ditt nærvær over oss alle nå i kveld. Et mektig himmelsk vær over oss alle sammen. Jeg priser deg, Gud, og takker deg for at du hører denne bønna. I Jesu navn. Amen. Imam Oshagana Bloidier Rosso Shatuna Glini Brando Shagando Rinia Rosoni Glasta Paide Masana Masoni. Kan dere se og høre sildringsregnet som er på vei?
Kan dere se og kjenne at skurene fra himmelen vil treffe dere? Kan dere fornemme min nærhet og kraft og hellighet i deres midte? Jeg er den jeg har sagt jeg er. Og jeg vil komme meget snart og hente min dyrkjøpte brudeskare. Det er himmelens herlighet. Det er et løfte, og jeg kan ikke svikte. Jeg står bak det til evig tid. Raidi, loidi, gloria, maranata, ista, bluna, ginto, rasta, kaidia, bluria, astukani, blanda, gora, masando, masini. Glorighet og herlighet vil etterjage mine barn som søker mitt åsyn i denne tid. Dere skal ikke frykte for det uroen som er rundt dere. Ikke på noen måte skal dere se dere engstelige om. For jeg har sagt det, disse ting må komme. Men dere skal vite det, jeg forlater aldri mine. Jeg legger mine vinger og over de hellige som søker mitt åsyn og søker min nærhet. Og da skal du ikke frykte og se det engstelige om. Men du skal se opp mot jeg, på meg, jeg som har fullendet det frelsesverket for at du og alle de som søker mitt åsyn skal komme inn til mitt rike. Og jeg har sagt, se, jeg vil gjøre en bolig for dere i himmelens herlighet. De som søker mitt åsyn, sier Herren. Rasti karia lanchoni, glasta poidi, rambasikando roni, shatugani, amen. Så gled dere atter, sier jeg her. Gled dere atter. Og fry dere mitt navn, for jeg skal være med dere. Jeg skal trøste dere og støtte dere. Og dere skal ikke frykte for de kommende ting. For jeg er med dere i Jesu navn. Amen. Halleluja. Jeg tror det var i 5-tida på søndag, så hadde jeg en samtale med den hellige ånd. Og da ga han meg det ordet som jeg skal dele med dere i kveld. Og det har levd i meg siden, og jeg vet det er flere som nå ber akkurat for det møtet her. Og de har bedt om at Herrens ånd skulle hjelpe meg til å utforme budskapet. Og det har han gjort. Og så er det flere som ber om at Herrens ånd og salvelse skal være over meg når jeg fremfører det. Og ikke minst også at salvelsen er her til å praktisere det. Amen. Og jeg er så glad for å kunne forkynne det med den visshet om at det er flere som er her nå, og som vil høre det senere, som skal få oppleve det. Helt konkret. Og det er liksom ikke noe tvil om det. Jeg har som en overskrift, «Jeg er Herren, din lege». «Jeg er Herren, din lege». Og jeg skal lese ifra 2. Mosebok, det 15. kapittel. Og jeg vil lese ifra vers 25. Det står sånn,
Da ropte han, altså Moses, til Herren, og Herren viste ham et tre. Det kastet han i vannet, og vannet ble friskt. Og det trestykket som kom i dette bittre, giftige vannet, er et bilde på korset. Og så står det, i Mara fastsatte han lov og rett for folket. Og der satte han dem på prøve. Han sa, hvis du fullt og helt adlyder Herren din Guds røst, og gjør det som er rett i hans øyne, lytter til hans bud og holder alle hans forskrifter, da skal jeg ikke legge på deg alle de sykdommene jeg la på egypterne, for jeg, Herren, er den som helbreder deg. Det vi leser om her, det er om Guds helbredelseskontrakt som han opprettet med sine barn. Det er ikke bare et løfte, men det sto her en lov og rett, sto det i vers 25. Det vil si at det er en kontrakt. Og det navnet som Gud bruker her, det er på hebraisk Jehova Rofe. Og i den oversettelsen som jeg leste fra nå, så står det for jeg, Herren, og legg merke til det fine med den oversettelsen. Det er alltid Herren med store bokstaver, ikke bare med stor H, men hele navnet. Jeg, Herren, er den som helbreder deg. I 1930-oversettelsen så sto det, for jeg er Herren din lege. Jeg er Herren din lege. Gud har en omfattende legepraksis. Hvis vi leser 2. Mosebok 23, i vers 25 og 26, så står det slik, dere skal tjene Herren deres Gud. Da vil han velsigne brødet ditt og vannet ditt. Sykdom vil jeg holde borte fra deg. Ingen kvinne i landet ditt skal miste barn eller være ufruktbar. Jeg skal fylle dine dagers mål. Og i 5. Mosebok, det 7. kapittel, og vers 15, så sier han, Herren skal holde all sykdom borte fra deg. Jeg har en med meg på prekestolen i kveld. Ja. Halleluja. Har det. Det jeg har lyst til å si, det er, la Gud besvare våre spørsmål. For det er mange spørsmål vi kan ha når det gjelder det med helbredelse. La ingen predikanter svare. La ingen teologer svare. Eller la ingen mennesker svare, men la Gud svare. Og hvis jeg forkynner noe i kveld, som du ved nærmere undersøkelse finner at ikke det stemmer med Guds ord, da skal du forkaste fullstendig det jeg sier. Men hvis det stemmer med Guds ord, og det tror jeg veldig bestemt det vil gjøre, da er det Herren som taler. Og la Gud svare når du stiller spørsmål. For han kan svare for seg selv.
Det første spørsmålet, det er Gud lege? Er han en helbreder? Og Gud svarer, jeg er Herren din lege. Jeg er Herren som helbreder deg. Det er hva Gud har svart. Og så kan det neste spørsmålet være, men vil Gud helbrede deg? Vi vet at han har helbredet andre. Vi vet at andre har opplevd hans helbredende kraft. Men vil Gud helbrede deg? La ingen andre svare. La Gud selv svare, for han kan svare for seg selv. Og hva er det Gud svarer? Han sier, jeg er Herren. Han sier ikke en lege. Og vet du hva han sier? Din lege. Jeg er Herren som helbreder deg. Og han er din lege, og han har selv svart. Han sier det selv. Og så kommer det et spørsmål til. Men vil Gud helbrede deg nettopp nå? Han har kanskje helbredet deg før. Han kommer kanskje til å gjøre det i fremtiden. Men vil Gud helbrede deg akkurat nå? La Gud selv svare. Og hva sier Gud? Jeg er Herren din lege. Det er nettopp det som er selve det evige Guds navnet, Jahve. Det betyr «jeg er». Og det betyr egentlig også «jeg er den jeg er». Så han er det store «jeg er». Det er hans navn til alle tider. Og derfor så er han din lege. Det er i nåtid. Det er i presens. Gud vil helbrede deg i dette øyeblikk mens du hører på. Når Jesus leste sin programtale fra profeten Jesaja, og han gjorde det i sin hjemby Nazaret, i synagogen der, når han hadde lest denne mektige profetien som vi har i Jesaja 61, og som er gjengitt da i Lukas 4, så står det at han, når han hadde lest, og han slutta midt i en setning, for han slutta før den neste sekvensen kom om en hevnens dag fra vår Gud, for den hørte ikke inn under hans første komme. Derfor så stoppet han midt i setningen og satte seg. Og så begynte han med å si, og det er hva han sier også her i kveld. I dag er dette skriftordet oppfylt mens dere hørte på. I dag er dette skriftordet oppfylt mens dere hørte på. Mange blir helbredet, bare de lytter til ordet. Gud helbreder deg nå. Tro det. Teologer og predikanter har forandret hans «jeg er» til «jeg var». Men Gud svarer selv «jeg er Herren din lege». Og så kommer det et spørsmål til. Men vil Gud helbrede alle mine sykdommer? Kan jeg gå til Gud med alt og bli helbredet? Jeg vet at han har helbredet meg tidligere, men kan jeg forvente at Gud vil helbrede alle mine sykdommer?
Også den spesielle sykdommen jeg har, og som det ser jo så håpløst ut til å bli fri. Og igjen, la Gud selv svare på spørsmålet. Og han svarer blant annet i Salme 103, vers 3. For der står det, han tilgir all din skyld og leger alle dine sykdommer. Så han har selv svart. Ingen predikant har svart. Intet menneske, men Gud selv har svart. Han gjør det nå. Han leger alle dine sykdommer. Så Herren, han kan og han vil helbrede alle syke og alle slags sykdommer og plager. Det var da veldig, sier du. Ja, det er det. Helt riktig. Det er veldig. Og jeg leste også i den kontrakten som han hadde med Israels folk da, at Herren sier at han vil holde sykdom borte fra oss. Det er få jordiske leger som går ut med det. Men Herren gjør det. Og det som er det sterke, det er at det er Herren, han kan og vil være vår lege fra livets begynnelse til livets slutt. Det sto til og med her at ingen skulle være i den situasjonen at de ikke kunne få barn. Og ingen barn skulle fødes til en brå død. Så tidlig begynte Gud, og så holder han på helt til at han sier at med et langt liv vil jeg mette deg. I den gamle pakt, da var Herren hovedsakelig Israels lege. Og det var et uttrykk for Guds kjærlighet, hans godhet og hans makt. Og for å erfare dette, så måtte Israel holde sin del av pakten. Igjen og igjen så åpenbarte Israels Gud seg som en god Gud og en undrets Gud. De ble bønnhørt når de henvendte seg direkte til han. Gud holdt hva han hadde lovet, og Gud helbredet gjennom sine profeter. Men i den nye pakt så åpenbarer Jehova Rofe seg gjennom Jesus fra Nazaret. Og Jesu legegjerning, den var meget omfattende. Faktisk så er det sånn at omkring 2/3 av Jesu virksomhet var å helbrede syke. Jesus avslo aldri noen som ville bli helbredet. Og det andre, Jesus møtte aldri noen han ikke kunne helbrede. Det var riktig nok sånn der hvor han leste sin programtale i Nazaret. Der hindret vantroen han i å virkelig gjøre alt det sterke og store som han ønsket å gjøre. Derfor så står det i Markus, det første kapittel, og vers 56, han kunne ikke gjøre noen mektige gjerninger. Han bare la hendene på noen få syke og helbredet dem. Og det står, og han undret seg over vantroen deres. Men til og med der, hvor det var så mye vantro, så kunne ikke Jesus la være. Han måtte legge hendene på noen syke og helbrede dem.
Og hvorfor kunne Jesus fungere på den måten? Jo, fordi at Gud var med ham. Gud var med ham. Så ved sin helbredelsestjeneste så åpenbarte Jesus sin far. Han åpenbarte en god Gud og en undrets Gud. Peter han taler til hedningene i Kornelius' hus i Apostelgjerningene 10. Og han sier det så eminent i Apostelgjerningene 10, 38. Jesus fra Nazaret ble salvet av Gud med hellig ånd og kraft. Og han gikk omkring overalt og gjorde vel og helbredet alle som var underkuet av djevelen, for Gud var med ham. For Gud ville det. Og så var det en ting også. Sist møte så talte jeg om syndenes forlatelse. Og det var sånn at syndenes forlatelse og helbredelse gikk hånd i hånd gjennom Jesus. Og det kan nesten virke som at Jesus ved en anledning var i et slags dilemma. Og det dilemmaet, det var ikke sånn som vårt ofte er, nemlig hva er det som er vanskeligst? Men for Jesus så var dilemmaet dette, hva er lettest? Hva er lettest? Skal du høre. Til den lamme mannen i Markus 2. Så sier han til dem som sto der og ble forundret når han så deres tro som kom bærende med han, så sier han til den lamme mannen, «Sønn, dine synder er tilgitt.» Og da ble det veldig mye murring blant fariseerne. Hvem er den som kan tilgi synder annet enn Gud? Men han var jo Gud. Og da er det Jesus sier, «Hva er lettest?» Og si til den lamme, syndene dine er tilgitt. Eller stå opp, ta båren din og gå. Og du skjønner, mannen fikk begge deler. Derfor så står det i det femte verset, sønn, syndene dine er tilgitt. Og i vers 11 så står det, stå opp, ta båren din og gå hjem. Og han gjorde det, og han hadde fått både syndene tilgitt, og han var blitt helbredet. Og rett etterpå så sa Jesus i Markus 2, vers 17, «Det er ikke de friske som trenger lege, men de syke. Jeg er ikke kommet for å kalle rettferdige, men syndere.» Og det er jo det sterke at Jesus kom for å frelse syndere, og så kom han for å helbrede syndere. Begge deler. Så hvis du tror at du er veldig uverdig med tanke på å bli helbredet, så kan jeg fortelle deg at de fleste Jesus helbredet var syndere. Det var dem han var kommet for å lege. Du vet, det er ikke så veldig ulogisk, fordi at de fleste som legen ønsker å møte, det er jo ikke de friske, men det er de syke. Det er dem han er til for. Det er ikke de friske, sier Jesus, som trenger lege, men de syke. Og det gjelder den som er åndelig dødssyk på grunn av synd. Og det gjelder alle andre sykdommer som vårt legeme kan ha. Og jeg er veldig glad for å kunne legge et fundament nå, fordi at vi kommer til å se ganske sterke helbredelser. Ja. Guds frelsesverk gjennom Jesus Kristus, det inkluderer helbredelse. Og nå skal jeg lese litt fra en av de sterke kapitlene som evangelisten i det gamle testamentet, han har kalt det, profeten Jesaja, og Jesaja 53, og vers 4 og 5, og det gir svaret på veldig mange ting. Det er noen som sier blant annet at
Jeg tror ikke Jesus var så hadde noe særlig fagert utseende. Jo, det hadde han. Ja, ja. Han var den fagreste av alle menn. Amen. Men i sin fornedrelse var han ikke fager. Nei, nei. Og derfor så sier noen også, hvis han var sant menneske, så måtte jo han ha også sykdommer som vi. Det står ingenting i min Bibel om det, og da får de predikantene svare for det som hevder det. Men det jeg vet, det er hva som står i Guds ord, og jeg skal lese det. Og det ble så sterkt for meg igjen at, ja, jeg skal prøve. Og jeg har ikke dykkerstøvler på beina, men jeg skal holde meg på bakken. Jesaja 53, vers 4. Og det begynner med sannelig. Og du vet, det er i det gamle testamentet ordet for amen. Våre sykdommer tok han. Våre smerter bar han. Vi tenkte han er rammet, slått av Gud og plaget. Men han ble såret for våre lovbrudd. Knust for våre synder. Straffen lå på ham. Vi fikk fred. Ved hans sår ble vi helbredet. Og i Matteus evangeliet 8, så er det nettopp det som går i oppfyllelse. For der står det ifra vers 16 i Matteus 8, da det ble kveld, brakte de til ham mange som hadde onde ånder. Han drev åndene ut med ett ord, og helbredet alle som var syke. Slik skulle det ordet som er talt gjennom profeten Jesaja oppfylles. Han tok bort våre plager og bar våre sykdommer. Peter, han har en enestående herlig formulering i 1. Peter 2, vers 24. Der står det sånn, på sin egen kropp bar han våre synder opp på treet, så vi skulle dø bort fra syndene og leve for rettferdigheten. Og så kommer det, ved hans sår ble dere helbredet. Det står faktisk ikke blir, men det står ble. Vet du hvorfor du kan bli helbredet i kveld? Fordi du allerede er det. Amen. Det er derfor du kan bli frelst også. Fordi du er allerede frelst i det Jesus har gjort. Det er bare et spørsmål om å ta imot det som har skjedd. Ved hans sår ble dere helbredet. Det er sånn at Jesu navn helbreder. Jeg har ny forsyning i salveduke med i kveld. Det som er det største på den, det er i Jesu navn. For det navnet i seg selv, det er helbredende. Og så er det sånn at Jesus sår helbreder. Og da vil jeg gjerne fortelle deg hvor mange sår Jesus fikk. For Jesus led for våre sykdommer, og han bar våre piner. Da Jesus ble hudstrøket, da ble han pisket med den såkalte romerske nihalede katt. Og det var et beryktet romersk torturredskap. Og hva var det for noe? Det var en pisk med lange lærereimer på. Og hver lærereim var besatt med kvasse knotter. Og disse knottene rev opp huden når pisken ble rykket tilbake. Så for hvert slag Jesus fikk, så ble det 9 dype sårstreker.
Og hvor mange piskeslag fikk han? Han fikk 39. Og hvis du ganger 39 med 9, så får du, hva får du da? 351. 351 striper var det dypt inne i kjøttet på Jesu rygg. Sårstriper. Så hele hans rygg ble egentlig pløyd til en blodig masse. Og disse sår og lidelser led Jesus for våre sykdommer. Der ble alle sykdommer slått inn i ryggen på Jesus. Han ble såret, står det, for våre lovbrudd, knust for våre synder. Straffen lå på ham, vi fikk fred, og ved hans sår ble vi helbredet. Jesaja 53,5. På engelsk så står det, by his stripes we are healed. Ved hans sårstriper har vi fått helbredelse. Så alle våre sykdommer ble lagt på Jesu legeme da han ble slått med denne fryktelige pisken. 351 sårstriper på hans rygg. Og derfor så har vi helbredelse gjennom Jesu sårstriper. Og ved hans sår, kjære venn, har du også fått legedom. Så Jehova Rofe, han er min fastlege. Han har helbredet meg, og han vil holde sykdom borte fra meg. Han er vår familielege. Han er til og med vår dyrlege. Jeg har en hund hjemme som er veldig sprek i ganske høy alder, for Herren rører ved henne hele tiden. Og så en del går rundt og tenker som så, kan Gud helbrede meg? Faktisk så har vi gjennom en del av de som følger Eli i media nå, de har fått av en eller annen grunn tro for at jeg også kan be for dyr. Og så blir de helbreda. Ja, ja. Hester har blitt helbreda. Som hadde skadet seg voldsomt, sårene lukket seg, og ingen var i men. Ja. Og så skulle du da liksom bli satt til side, du. Er ikke det et forferdelig uttrykk? Og noen sier, ja, så ber vi for de som er satt til side. Det er ikke Herren som har satt deg til side ved sykdom. Herren har satt deg nå klar til å ta imot legedom. Han vil være din fastlege. Og det er jo veldig sterkt da også å kunne oppleve at du behøver ikke å bytte, vet du. Du behøver ikke heller å vente i lang tid. Du skjønner, han har legepraksisen åpen 24 timer i døgnet hele uka. Og det er alltid nok av ressurser der hos ham til å helbrede alle dine sykdommer, alle dine plager og fjerne alle dine smerter. Ja, det var veldig, sier du. Ja, det var det. Jeg er helt enig. Og det herlige er at ikke vi bare skal høre om det, men vi kan erfare det, for det er sant her og nå. Amen. Det er den tredje siden av den hellige åndens gjerning som jeg forventer nå, for nå er salvelsen over meg til å forkynne. Og så skal vi praktisere. Ja, ja. Og vi kan praktisere Markus 16.
For det er en del av misjonsoppdraget å forkynne evangeliet, og samtidig så vil de tegnene følge den som tror. Og hva står det i Markus 16 og vers 13, eller vers 15 til 18, så står det: når de, og det er de som tror, legger hendene på syke, skal de bli friske. Det er derfor vi gjør det. Og så praktiserer vi å salve med olje, sånn som disiplene gjorde ifølge Markus 6, 13. Og sånn som også Jakob har oppfordret de eldste til å gjøre i Jakob 5. Og det jeg ber om nå, det er både når det gjelder møte her, og det gjelder de som skal følge sendingen etterpå. Og det vi skal oppleve her nå, spesielt kanskje i oktober måned, det er at Herren vil vitne på møtene våre. Gud vil vitne. Og hvordan vitner Gud? Jo, han vitner ifølge Hebreerbrevet 2,4 slik: Gud selv vitner med tegn og under og mange slags mektige gjerninger, og ved å dele ut den hellige ånds gaver etter sin vilje. Det er hva Gud er opptatt med nå. Jeg kan si deg at det var en tid hvor noen sa til meg som ung evangelist: hvis du forkynner det her, så vil du få store problemer. Vet du hva min erfaring er etter over 50 år i forkynnertjeneste? Ved å ikke forkynne det her, får vi store problemer. Amen. Jeg kan leve med de problemer som måtte komme fordi jeg så frimodig har forkynt: Herren er min lege. Herren er din lege. Han er det nå. Det behøves ikke å ha noe spesielt rådsmøte i himmelen for at du skal bli helbredet. Alt er ferdig. Alt er ferdig. Og det kan skje her og nå. Det er flere som har kommet hit i kveld og som har en konkret diagnose, som trenger å bli konkret helbredet, og Herren vil gjøre det. Amen. Herren vil gjøre det. Ja, ja. Han vil det. Jeg synes det er praktfullt, jeg. Ja, jeg synes det er helt praktfullt. Takker deg, Jesus, for du er legenes lege. Du er verdens eneste frelser. Og så er du den som har til veibrakt den frelse som har kostet deg så mye. Og vi synes kanskje noen ganger når vi blir syke at smertene, de er ikke til å holde ut. Men tenk hva du holdt ut. De 6 timene du var på korset, med den ryggen, og med de naglene gjennom håndledd og gjennom føtter. Og kanskje det var til og med anklene. Det var de områdene i kroppen som det er mest nerver. Der gikk naglene inn. Der gikk den romerske nihalede katten løs. Der ble det gravd dype sårfurer. Og det var ikke fordi at du hadde gjort noe som fortjente det, men du tok all verdens synd og sykdom på deg og betalte straffen. Og nå kan Gud stadfeste sitt ord med tegn og under på grunnlag av det du har gjort. Takk for at du, Jesus, er i går, i dag, til evig tid den samme. Takk for alle som du vil frelse nå. Takk for alle som du vil helbrede nå. Takk for alle som du vil døpe i den hellige ånd nå. Takk for det er ikke bare noe vi skal høre om, men det er noe vi skal få erfare, for du er virksom midt iblant oss. Priser deg for det i Jesu navn. Amen. Amen. Amen.
Jeg er en Gud som du kan stole på. Jeg er en Gud som sier det jeg mener, og mener det jeg sier. Om du skal eie frelsesvisshet, da må du tro på det fullbrakte verk som Jesus har gjort. Om du skal få visshet om helbredelse og legedom og helse, da må du tro på det som Jesus har gjort for deg på Golgata. Jeg tok dine synder, sier Herren. Du skal ikke behøve å ha dem. Du kan oppleve at du dør bort fra dem. Du får leve for rettferdigheten. Du har ikke gjort deg fortjent til det, men det er en del av det fullbrakte frelsesverket gjennom min sønn. Og det må du ta bare imot, sier Herren, for det er av nåde, og det er for deg. Og på samme måte er det med legedom og helbredelse for alle sykdommer og plager. Jeg har aldri brukt synd til å oppdra deg, sier Herren. Og jeg har aldri brukt sykdom til å gjøre det. Jeg har helt andre ting for å få deg inn i min plan og vilje med ditt liv. Men du kan få oppleve at dine synder blir deg tilgitt og forlatt. Og dermed kan du være en som kan hjelpe andre til å bli frelst. Og jeg kan befri deg og helbrede deg, så du kan være et levende vitnesbyrd om at jeg er Jehova Rofe. Jeg er legenes lege, og jeg lever i beste velgående. Jeg har ikke forandret meg. Jeg har ikke tatt tilbake mine løfter, men jeg vil at mitt folk i denne tid skal stå på forsoningens grunn og se at jeg åpenbarer min herlighet til frelse, til legedom, til befrielse. Og så er det hele himmelen som får æren for det. Amen. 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 Takk og lov. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Bare la den hellige ånd få lov til å la ordet få trenge dypt ned i hjertet ditt. Amen. Og derfor du kom hit i kveld. Amen. Amen. Takk, Jesus. Amen. Det er veldig få leger som innvier sine pasienter til å bli med i legepraksisen. Det er veldig sjeldent. Jeg har aldri hørt en lege som har sagt det at nei, men Jesus sier det. Han vil gjerne ha deg med i sin legepraksis. Amen. Han vil bruke deg til å helbrede syke. Å ja, han vil det. En del av dere har opplevet allerede. Det er flere som også er her i kveld. Jeg vet ikke hvorfor det er sånn, men det er flere som har tilknytning til helsesektoren her i kveld. Ja. Og det vil si at du vet veldig godt hva sykdom er. Men Herren vil bruke deg
til å formidle legedom i Jesu navn. Og da må du gå ut på det ordet du har hørt. Da vil du oppleve akkurat som jeg. Det fungerer. Amen. Det vil fungere her i kveld. Og det vil fungere for deg. Amen. Hvem er det som kan gjøre det? Den som tror. Og hva er det vi tror? Guds ord. Hva er det som er basisen? Det fullbrakte verket. Hvem er det som får hele æren? Jesus. Amen. Det sitter en i forsamlingen her som har et budskap. Så vær frimodig. Amen. Amen. Takk og lov. Ja. Amen. Jeg har talt mitt ord til deg, fordi jeg vil helbrede deg. Jeg vil være din lege, sier Herren. Jeg vil forvandle det som har vært så smertefullt og vondt i så lang tid. Og så vil jeg la min legedom strømme til deg. Og vite at når jeg helbreder noe hos deg, så kan jeg helbrede alt. Du får ikke det nye herlighetslegeme enda, men jeg skal sørge for at så lenge du skal være på denne jord, så kan min legedom være over deg hver eneste dag. Det er noe som er viktigere enn at du kjenner at du har en stor tro. Og det er at du har en stor Jesus. At jeg er stor. Jeg er den som har tatt verdens synd på meg. Jeg er den som har båret alle sykdommer og plager for hele menneskeslekten. Alt det som gikk galt i Adams fall har jeg gjenopprettet. Og derfor skal du være frimodig, for du er en som jeg skal bruke, sier Herren, til å løse bunden og sette plaget i frihet. Du er en av dem som jeg vil la min salvelse være over i denne tid, så mennesket kan bli frelst og løst ifra sin synd, men også bli helbredet for sine sykdommer og plager. Fordi at min salvelse vil være over deg og virke gjennom deg, så kan du være en menneskefisker. Du kan være en som får mennesker til å komme inn i mitt rike. Og du skal ikke bare ha tro for å be for andre kristne, men du skal ha tro for å be for dem som aldeles ikke er frelst. Og så vil den helbredende kraften åpner for frelseskraften i deres liv. Du skal få være en som vinner mennesker gjennom helbredelse, sier Herren. Jeg vil bruke deg til det, og jeg vil bruke deg nå. Amen. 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 Vet du hva jeg sier til det? Amen, sier jeg. Amen. Amen.
Kan ikke dere synge noe nå? Og så er muligheten til å få personlig forbønn, den er her. Og vi har som sagt nye salveduker klare, som du også kan få med deg. Og det er jo så sterkt, fordi at hvem er det som skal få æren for det da? Andre enn Herren, andre enn Jesus. Og hvis du ser for deg nå den ryggen som Jesus hadde, og hvor full den var av sår og sårstriper, og så tenk, der ble alle mine sykdommer slått inn. Amen. Ved hans sårstriper ble du helbredet. Det er sterkt. Amen. Og du kan få erfare det akkurat nå. En del av dere har fått en diagnose som kan være nok så negativ. Og jeg kjenner at jeg ikke uten videre aksepterer den. Men jeg har tro for at Herren skal gjøre under. Amen. Amen. Takk og lov. Det betyr ikke at kraften er i ferd med å gå av. Det kan hende det er litt overledning. Det er ikke umulig. Sorgfull så ofte i verden jeg var, tung var den byrde av synder jeg bar. Men da i gråt jeg ved korset falt ned, fylte mitt hjerte med fred. For Jesus er livet for meg og for deg, lyset han er på min vei. Alt jeg behøver, det har jeg i ham. Jesus er livet for meg. Når ingen annen med hjelp kunne gi, da kom min Jesus og satte meg fri. Livet jeg kjente, og byrden forsvant. Livsstolen herlig oppbrant. Jesus er livet for deg og for meg. Lyset han er på ved deg. Alt jeg behøver, det har jeg i ham. Jesus er livet for meg. Fattig jeg er, men du rik i min Gud. Aktet for lite, den kongelig blod. Miskjent av mange, men salig jeg er. Snart hjem til Jesus det vær. Jesus er livet for meg og for deg. Lyset han er på min vei. Alt jeg behøver, det har jeg i ham. Jesus er livet for deg. Snart er det glemt hva på jorden jeg var. Glemt er den hån som for Jesus jeg bar. Og når som brud jeg til himmelen går inn, Jesus for evig er min. Jesus er livet for deg og for meg. Lyset han er på i deg. Alt jeg behøver, jeg
det har jeg i ham. Jesus er livet for meg. Jesus er livet for meg og for deg. Lyset han er på i deg. Alt jeg behøver, det har jeg i ham. Jesus er livet for meg. Men jeg våker, Herre,
ved mitt lengsel jeg ser mot det skjønne og herlige land. Og der er jubel og fryd i min sjel. Der er jubel og fryd i min sjel. Mitt hjerte jeg har himmelsangen så klar. Der er jubel og fryd i min sjel.